talent har sett dagens lys. 18 år gamle Bjørge Josefsen hos Stjernen. Mot veteranen, 38 år gamle Jim Martinsen. Stjernekeeper holdt hjemmelaget inne i kampen. 9 minutter er spilt. Morten Finstad, 1-0 til Stjernen. Det svingte mye. Begge lagene vartet opp med god hockey. Carl McNonough la på til 2-0 for Stjernen. Og halvannen minutter senere, Fredrik Jakobsen økte hjemmelagets ledelse til 3-0. Vi spiller nå i andre periode. Storhammer i angrep, men Stjernen kontra. 4-0-målet besørger André Mannskov Hansen etter kastning av Sednik Aldre. Bjørge Josefsen sto som en levende vegg. Storhammer-spillerne ble mer og mer fortvilte. Til slutt gikk de sure. Og det gikk i nærkamp. Resultatet var 2 spillere fra hvert lag i utvisningsboksen. I 3. periode, 7.30 er spilt, Stjernen spiller 5-3. Morten Finstad til tjekkeren Sednik Albrecht. Ørjan Løvdal på høyre kant. 4-0 til Stjernen. 5 minutter igjen, så sprekker 0. Klas Forfang, 1-5. Sluttresultat, 5-3 til Stjernen.